helt seriøst. Du er klar, du, for å trykke til? Nei, trykke til, det vet ikke jeg helt. Det er rolig og fint, tenker jeg. Rolig og fint, ikke høyt på. Jeg skal ta en forlenge noen første runder, tenker jeg. Ok, så du er overbevist om at du går videre? Nei, det er langt derifra. Så, jeg vet ikke, jeg burde være litt mer nervøs, tror jeg. Men jeg har lagt å sove nå, da. Så. Du har lagt å sove, ja? Ja. Du har ikke varmt opp stemmen? Nei, jeg så en... litt på bad nå da. Ok, så du har litt? Ja, jeg har litt grann varme opp i hvert fall. Ok. Så vi får ha lykke til. Ja, takk for det. Hei! Hei så! Gå og stelle deg ved teipen her borte, bak teipen. Kommer du rett fra strandlivet? Nei, jeg er fra senga. Fra senga, ja. Ja, hva heter du? Thomas, jeg skjønner deg. Ja, hei Thomas. Fra Ålesund. Fra Ålesund. 22 år. 22 år, ja. 1,80 høy. 1,80 høy. Ja. Ja, jeg tror det er irrelevant for oss. Ja. Hvilken bakgrunn har du som sanger? Det er veldig lite grunn. Jeg har bare så vidt inne i ungdomsskolen, sant? Garasjeband. Det er det eneste. Så, man hører mye på musikk ellers. Ja. Men, hvorfor har du meldt deg på Idol? Jeg har ikke meldt meg på Idol. Noen andre som har meldt deg på? Ja, jeg har blitt slengt inn i. Ja, ok. Tunga heter det, kanskje. Hvilke forventninger har du til livet med? Nei, det er jo bare å synge og bli ferdig, og gå og se på TV. Ja, tror du du kommer til å vinne Idol, eller? Nei. Nei, det tror jeg ikke. Hva er det du skal synge for oss i dag? Porsche-bygge med Tenk om jeg var like god. Ja. Sett i gang. Lykke til. Tenk om jeg var like god som Johan Olav Koss. Tenk om jeg var like flink som Johan Olav Koss. Jeg kunne hjulpet mange negerbarn i Afrika. En treningsdress og et par joggesko er sikkert fint å ha. Ta andre vers da. Tenk om jeg var en religiøs idrettsutøver. Tenk om jeg var like flink som Jan-Åge Fjørtoft. Jeg kunne danset på et bord på en pub i England og sagt at Gud er min rus og deltatt i avholdskampanjer. Ikke drukket alkohol og sagt det er det like gøy med brus. Takk, takk. Ja, du har en bra stemme. Overraskende i forhold til det du sa først, så imponerte du. Ja, du treffer tonene bra, og du synger, tør å synge ut, så det er bra. Jeg ble veldig på nett nå, i forhold til det du sa før du kom inn. Så ser du litt sånn småkull ut, og så bare fjerner den treningsboksen da. For nærmere dem vekk fra ryggen og lager litt sånn, så tror jeg det kommer bli veldig bra. Jeg er vant med at folk fra Ålesund har litt mer pondus enn å være på defensiven og fortelle nesten hvor dårlig det er. Jeg synes at du skal ta deg selv i nakken. Det er jo håret du har baki der. Ta deg lua, få ut håret, og så klemmer du til litt mer neste gang. For dette var bra. Jeg tror du har enda mer å gå på. Ja, nei, jeg savner litt som stjerna. Jeg klarer ikke helt å se den. Den totale innlevelsen og rytme og dans og på en måte gi mye av deg selv, altså. Det blir veldig sånn stakkato, stå i ro og synge, selv om stemmen bærer fram, så mangler det mye, synes jeg. Jeg synes den var bra. Det er litt trykk igjen når du vil litt mer. Neste gang så må du få litt mer helhetlig antrekk. Flippersko og joggebukse. Fra pungen opp er det bra. Resten er forferdelig. Så det samme hvis du får litt trykk på ditt show, så blir det bra derfor.
du vil videre. Ja, jeg prøvde på play her for å få i gang dansingen din, men det funket ikke. Men du vil videre. Det er videre. Gratulerer. Mm. Takk for det. Er du klar, mann, Thomas? Vis at du er klar. Nei, jeg forstår sånn at bare unger ikke kommer videre, men jeg... Så du har et litt sånn, nå har du et litt sånn ambivalent... Veldig ambivalent forhold til idolen nå, altså. Ja. Eller manga, så... Men, ja, du er fornøyd med det du gjorde, og dommerne var nei, veldig positive. Jeg sang jo så rivruskernes feil som du får det, da. Så, nei, men det var noe liksom bare for å vise stemmer og sånt, da. Så, ja. Så får vi ta antrekk og dansinger nå neste gang. Da. Ja. Får gå ned og shoppe litt i byen før du stiller opp på duett. Jeg tror jeg kan hvile meg litt nå. Ja. Det var påkjenning, så... Lykke til videre. Ja, takk for det.